Sadio Mané ble historisk, og en skadet spiller vil bli klar til helgens kamp mot Brentford. Her er pausepraten mandag 20. september ved Mari Lunde. Liverpool tok imot Crystal Palace på Anfield lørdag ettermiddag. Der fikk Ibrahima Konaté sin debut i det som var en helt ny forsvarslinje bestående av James Milner, Virgil van Dijk, Konaté og Kostas Tsimikas. Andy Robertson fikk hvile, og Trent Alexander-Arnold var syk. Det ble en fin debut for Konaté da Liverpool tok alle tre poengene, skåret tre mål, og den alternative forsvarslinja hjalp til med å holde buret rent foran en Alisson Becker i knallform. Dette sa Klopp etter kampen. I told the boys after the game, this was one of the most hard-fought 3-0 I ever saw. They had to give absolutely everything. And so I'm really pleased, because when in a season, when you're Liverpool, you win football games from time to time. When you win, usually you are really good or brilliant. Today we were not brilliant, but we're good, and we accepted the battle Crystal Palace was here for, and that's why I'm really happy about the result, really happy about the performance. Sadio Mané scored Liverpools første mål, og dermed ble han historisk. Senegaleseren scored sitt 100. mål for Liverpool etter 224 kamper. 77 av målene har kommet i Premier League. Med målet mot Palace gjorde han noe ingen andre Premier League-spillere har klart før ham. Han har nemlig skåret 9 ganger på rad mot samme motstander. Også Mohamed Salah noterte nettkjenning. Det var hans 130. mål for Liverpool i alle turneringer, og med det har han tatt seg inn på lista over Liverpools topp 10 målskårere gjennom tidene. Ian Rush topper den lista med 346 mål, og det spørs om han klarer å ta seg forbi han. Men det er ikke utenkelig at egypteren klarer å klatre noen plasser hvis han blir i Liverpool noen sesonger til. Harry Chambers er på 9. plass med 151 mål, og Michael Owen er på 8. plass med 158 mål. Kenny Dalglish har 7. plassen med 172 mål. Naby Keita skåret Liverpools 3. mål på en herlig volley fra 20 meter. Det var Keitas første mål siden han skåret i 5-3-seieren over Chelsea på tampen av 2019-2020-sesongen. På tirsdag venter Norwich i sesongens første ligacupkamp for Liverpools del, og i den forbindelse ble det holdt pressekonferanse i dag. Dit ble assistent Pep Linders sendt som stedfortreder for Jørgen Klopp. Det er ingen dårlig erstatter, og Linders hadde som vanlig mye å prate om. Ligacupen er en turnering som mange hevder at Klopp og Co. ikke direkte prioriterer, og Linders hadde dette å si om turneringen og hvordan Liverpool skal håndtere den denne sesongen. If you think about team selection, you have to understand our way. So we want to compete in a certain style, with a certain style of football. We want to press. We want to be offensively. We really want to be dominant in terms of to control the game. What I'm trying to say is that if you want to play like this, if you want to compete like this, you need fresh legs, fresh minds, fresh lungs. You need energizers on the pitch, and that's what we try to do, bringing new players who can energize the others, because we play each 3 days. So understanding team selection, you have to need to understand our way. So how I said before, it's for us, it's an important competition, or despite what people are saying, one, because we want to introduce new talents. Second, we have this group of players inside our building who won so much, but to become proper legends, they are legends, but become proper legends, you need national cups as well, so we want to attack them. And we really look forward to this. The last three, if you look back the last 3 years in the cup, in this League Cup, it was Chelsea 3 years ago. It was 2 years ago we won the World Cup for teams in Qatar, so we couldn't play it. And last year we played against Arsenal and lost on penalties. So you play against two really good teams. You need to be lucky as well with the draw. And against Arsenal, we created chance after chance, and in the end, it became penalty. So that has nothing to say with how we respect this cup. Yeah. Linders lettet litt på sløret angående laguttaket, og kunne bekrefte at Curtis Jones vil starte kampen, da det blir hans kamp nummer 50. Han bekrefter også at Kevin Callagher vil starte i mål. Det eneste skåret i gleden etter seieren over Crystal Palace var at Thiago Alcantara måtte byttes ut etter en times spill etter å ha kjent smerter i leggen. Pep Linders fortalte til LiverpoolFC.com at det er snakk om en leggskade, og at de ikke vet hvor lenge han vil være ute, men at kampene denne uka mot Norwich tirsdag og Brentford lørdag er for tidlig.
Roberto Firmino vil på sin side være tilbake i normal trening i dag og bli klar til Brentford-kampen lørdag. Trent Alexander-Arnold vil også gå glipp av Norwich-kampen etter å ha vært syk denne helgen. Heller ikke Nico Williams vil være klar til kampen i morgen, selv om det går fremover med hans skade. Du har lyttet til pausepraten «Det siste døgnet med Liverpool» fra Liverpool Supporterklubb Norge. For flere Liverpool-nyheter kan du besøke liverpool.no.